Vi er veldig stolt over å introdusere neste appellant, selveste lederen i landsorganisasjonen, her er Gerd Kristiansen. Takk skal dere ha. Flotte, sterke og stae anværinger. For en kraft dere viser. Jeg tror ikke landet vårt har skjedd lignende, men dette ligger jo i den nordnorske folkesjela, sier jeg som kommer fra Harstad. Vi gir oss ikke før vi ligger under torva, og mange gir seg ikke da engang. Og sånn skal det være, spesielt når vi snakker om arbeidsplasser, når vi snakker om lokalsamfunn, når vi snakker om familie, og sist, men ikke minst, når vi snakker om tryggheten vår. Før sommerferien så kom forsvarsministeren på besøk til dere, og i kofferten sin så hadde hun med seg at basen skulle stenges. Lysene skulle slokkes her ute og tennes på Evenes. Det var en trist dag for folket på øya, og det var sannelig en trist dag for regjeringen også, men de skjønte det ikke helt selv den gangen. «300 ansatte, det er kanskje ikke mye folk, for dem nede i Oslo-gryta. Men når en av fem i et samfunn på denne størrelsen berøres direkte, da bør man virkelig tenke seg om før man åpner kjeften og kommer dårlig politikk.» For meg så er Andøya ensbetydende med folkene som bor her ute. Det er ensbetydende med Orion-flyene. Det er ensbetydende med Andøya Space Center, eller Oksebåsen, som jeg sier. Kompetanse og tradisjoner i verdensklasse. Og ja, det er også kvalsafari og eksotisk turisme for tyskere og amerikanere og søringer. Men å kaste flystasjonen og alt det dere har drevet med her siden på 50-tallet på båten, og si at dere skal fokusere på turisme, det blir like dumt som å skjære hakk i ripa på båten og si at det her er fisk. Forsvarsministeren har forsøkt å avfeie LO sitt forsvar for flystasjonen med at vi er bare opptatt av arbeidsplasser. Ja, vi er opptatt av arbeidsplasser. Det skulle blott bare mangle. Men vi er selvsagt opptatt ut av at arbeidsfolk over hele landet skal ha en jobb å gå til. Og nettopp det at vi har medlemmer over hele landet, betyr at vi er i stand til å se det store bildet som statsråden ikke evner eller ikke har vilje til å se. Regjeringen vår har sittet i 3 år nå. Kompetansen på Andøya flystasjon, den har vært møysommelig bygd opp i 70 år nå. Det handler om å forsvare landet vårt. Det handler om nordområdepolitikk. Det handler om å vite hvor og hvem som skal forvalte dette på en best mulig måte. Og det handler ikke minst om ungdommene her på Andøya, som så for seg en utdanning og en karriere knyttet opp imot flystasjonen. De har allerede begynt å snakke om andre utdanningsvalg. De liker ikke det de ser på som river ruskende galt. Og dette er en varslet katastrofe om fremtidig bosetting og tilhørighet i et av Norges aller viktigste og strategiske lokalsamfunn. Og jeg kan love dere
at i LO så kommer vi ikke til å sitte rolig og se på det som skjer. Vi har to sentrale prioriteringer opp imot langtidsplanen for Forsvaret. Nemlig Andøya og Bell-helikopterne på Bardufoss. Og hør godt etter nå. Vi krever en delt løsning mellom Andøya og Evenes, der Andøya fortsatt skal være base for de maritime overvåkningsflyene, og også beredskapsbase for jagerflyene. Bestillingsverk og hard retorikk fra forsvarsministeren, det kan ikke forandre fakta. Det er den beste løsningen. Og i LO så mener vi helt klart at hverken regjeringen eller Stortinget kan tillate seg å tenke bare forsvar i denne sammenhengen. De er forpliktet til å tenke hva slags samfunnsmessige konsekvenser dette skaper. Vi har bedt Stortinget om å ta de store samfunnsmessige konsekvensene av en eventuell nedleggelse av Andøya flystasjon på alvor. Forsvarsministeren skal og må svare for seg. Det er ikke greit å eksperimentere med vanlige folk sine liv. Dere fortjener bedre enn som så. Derfor så ber jeg både regjering og storting om å ta til vett og skjønne at til syvende og sist så er vi alle sammen anværinger. Takk for meg.